så gir det så godt. Jeg og... Vi stikker og kjøper noe, eller? Ja, vi gjør det. Du, det her er noe nytt. Det er sånn sweet and crunchy. Skal vi stikke og prøve det, eller det kommer en prikken i dag? Dette var sykt digg. Skal vi kjøpe en til, eller? Ja, vi gjør det.